Men hvor så også tid til kunne ta man så ikke ut? Tid og umynda til kun kanska at Marsbygg var så ikke så løs ut, så fører ditt skoj. Men her så ikke vi til hvordan vi er snotta og gir øyne av Vimmon og Mumi. Ja, så var det satt som de sødde. Hva satte deg? Hva tåsa du om? Folk sier at Mumidalen er høtter av flikkvande lærskene av Mars. Mener du at det er rævlig flere at Namar kommer holdt av Mars? Til vel, hoksan. Men hvor heldte du at det er flåten av mer? Ja, så du i tyver ikke svære, men jeg tar av eisa langt og funnet ved til Mumidalen. Gongustjøtnan Mars hever en av meira framkomna mentan enn jøren. Mars byggvar er fria elskande folk, og til løyde hoksande til for herja av æra gongustjøtner. Atta var så tæ som han da baugen heia sida. Men han som er til flippan tallerken rønte så visste han deg på om. Ja, men det kan være at det kommer noen æra gongustjøtner. Det er ganske svenk. Men politimåster sier til å prata Marsbyggvar for å leipa Mumidalen. Mannen har miskilt okkurst. Jeg kunne hoksa meg å si en marsmann. Heter en ometalige avhåvert samrøva, men nu fer jeg ut i kolgæren. Mamma, jeg kommer vei. Hikk her, hva er dette? Grøm Møti er at det så ikke. Hadde må være en flippvande tallersko. Helt du nekar er innan ujonom? Om det nå har funnet meg. Vi må skunda okon. Hatt om av inngångten. Sarst du at det hvem hatt av vera? At han lyst den utvarspe. Det må være en marsutvarsp. Men hver krig var Marsbyggvanner seg. Hallo, nøkker der? I halt han er tomor, Mumi. Men hører du ikke et løyeljå? Helt du ikke han kan flikva mor til kvært? Han må omvelas først. Men hver kan omvela en sluikan? Ikke Mumi, papp. Nei, hører du? Jeg vet ikke at alt sprønner til luftene. Sier ikke så, mamma. Det vil jeg kanskje ikke heva nekrarna kanna så drømdarfær, og så heva det sett det til å bresta om det skulle brottna. Det er snilt, heldig du ikke? Heldig du til? Kom av sted, mamma. Dette kan bli hattesnitt. Kan man ikke nere tog i marsfolket nere rundt? Det vet vi. Mamma, nu halte han språngtjust. Jeg halte så vidt. Han kvarv? Hurra, horven. Rætt var som mamma og pappa sier, de er om mer framkommen enn vidt. Einasta prekk på fyre at en flikkvante tallerskere verger er håle og hetta tåle. Hva er det tåle til? Det er ikke gita. Her er så negve knøttar at det iva kan brukes bare til lukt og avlukt. Hva er man hesen knøtter med til?
Mummi, pappa, hvar er du? Hvor spyrt du så? Sars du mig ikke, Mumi? Jeg må vedgenge at jeg helt ikke suttje det. Ha, alvara. Ja, så hellan færre. Det er mest så statt at de som trusta henda knøtten blir avkjennelig. Mummi, pappa, men her damer beter ta jeg suttje det. Ja, sjálvmandi. Nu skulle jeg kanskje røyt henda knøtten. Så gjør det meg nu. Nei. Merkelig. Skal jeg røyna? Ja, vita du. Jeg røyner henta. Så leies. Men det er tålig i hatteslitt. Han som er avkjennelig får ikke gjøre seg selv han kjennelig an attor. Løyen tål hese marsfalsen i øya. Vi må heldig kregva det godt og trygg sted. Ja, det er movet. Mummi, hva skumta du der så snart skal dette? Kom og søtt skal vi det var funnet. Hva har du funnet? En liten marsmann. Lugis da noen kvalsbudjo? Nei, alls ikke. Lilla moi ansar etter noen skundet til kom. Hei, hva er ferdig, Mumi, pappa? Nå, unga stanum. Jeg har med stekka så en bil. Jeg at jeg spyr Mumi, mamma, eit. Hva er det du vil vite? Jeg hørte at det flikvade til lærsker datt i kålgærnja der, og jeg får jeg syna han, men her var bare et størst hål i hjørnet. Nei, hva sier du? Så også jeg jo som så at du kanskje ser akkurat. Ja, jeg så akkurat, men det er kvarv beina veien. Hvar da? Ja, fullkomlig. Meiner du at det er bare så leis flere steder? Nei, det er kvarv brottlige. Mummi sa det øysene. Hatta jo av løye. Ja, ser jeg løye. Men så de nægra marsmenn eller okkurs tøylukt? Nei, Gjer så vel og sies handleggan. hvor skulle jeg løye fyrt her? Ratter til orsaka. Men dette gramlig og flikvade til lærskar er ferdig å nerva med. Kunne vi så færda nå? Ja, sjølvande. Har hver færda dit? Vi det er færre om man har santene henta kjelljar. Ai, ja. Tei færda henta skjeljar og er ferdig jaksa marsbyggvar. Er I her? Kom og sånn! Snøv vi oss i hovne, mamma var det snøkone. Stimmer dere her? Er at det er en marsmauer? Han ser ikke ut som teir båtene. Hef du tås av igjen? Ja, men vi skiljer ikke hver annan. Hei, er du verlig av mars? Så det på halsbygga på henne, og vet vi har ringet til måten i landet. Pappa, jeg halte at det er lite marsbaden. En kjettor. Almos og dør må være svek. Skulle vi ikke takke han vi heim? Men vi må altså etter at politimøsteren skjærer. Vi skiljer at ikke du verre, men du må være svenkur. Fatare sin drav gåare, kaltare mjøst. Han er bare brytet bak når han sakner sine gangkostjøtene. Halda de denne kommet til Momedelle pura alt sammen til åttan mammen eller pappan til neka? Ja, det er ikke godt å vite. Det er visst hun er langtist øyelig til heim. Men politimeisen eisen vilja handtaka såle debatten. Det er ikke Ivas og han så nærlagter. Ja, men altså marsmatron kan ikke gjøre nøk nakka. Nei. Sniv nå snakker! Ja, politimasteren kjemor. Vi må krekventa lilla marsmannen. Stikker øysene vi etter barstroje. Så er det han som er slætra for på tymmerstærnen. Renn ut og krekva til køtnen. Sniv, sniv, sniv! Och spagerast.
Ja, men han vil ikke flytta seg. Jeg vet hva vi gjør. Hva er det? Vi kunne bruka tåle. Bruka tåle? Nu, sissa det lutli mun. Jeg husker det var hesen knøtteren. Og du? Nå kommer Dort. Hallo, Mumi pappa. Jeg har fratt at det marsmenneske er og vitja tikkon. Hva er dette? Hvordan er det så Ja, gjeld? man stendig fra der. Lov og landa skil, hva er hent vi mer? Du ser det ut som en tjukk standelampa. Satt er det, tog verre. Men hvordan er det hent? Huika du rikka vel? Og nu nøydes det ikke likt om nattene. Og nu får alle tjauar og brottsmenn å rias med. Jeg må helt for å vise mine mannen hetta. Tar svøyma, tar der sutjate. Ha? Nå, men jeg måtte arbeids, farvel. Øye lyse som ein vite, ta bæst og bæskur bite, av flest lonne og site, tralalai og danke di dei. Hva gjør du, lutli mun? Jeg visste ikke at tåle virka igjen. Høyre han tåser akkara mål. Sjølvande, jeg trøste bare av målknøtten. Hadde til ikke krekva tåle, hei leksjene doata. Hetta var ikke eitig av tål. Hei, hva er det nu? At nå sin letska mannen. Han sitter i foksel. Det gjør han. Han kom her og handtaket det, men han glemte det da han ble til en lapp. Nei, ikke færre. Hei, kom atter. Han er så flott elektrisker, så la oss løse alt heima og mine ganger kjenner i eisene mamma og pappa. Boja til mer, boja til mer. Hva vil du? Jeg vil bare slippe vitt der. Oi, ta. Tøy du lyser så at det blir gå og le av tøy. Så ta ver du. Så la oss ikke øtle og tar som jeg bygge ved. Ja, du lyser selv en petroleumslappe. Kan jeg slippe vitt der? Jeg har tyvärr ikke stunder å spela vid til nu. Jeg må få fætja som rævlig marsfalkene som høtt av Mumedalen og... Det kan fære. Stinkes heima jo at jeg hadde krekva en marsmann i Mumi-husen. Politimesteren kommer atter. Og marsmævren? Han rann at han ånen. Er jo politimesteren giver en håndjobb? Nei, det sa jeg ikke. La til opp, og i Mumi lover han navnet. Det kan fære som to blir informeller. Hva er nu av vaset? Jeg har finnst å vite at det marsmævrig krekvar her i husen, så jeg vil slippe å lyda meg om. Jeg glemte det pure Janne. Og en marsmauer? Tino bara, ta vi ringast til deg og sjálvun om jeg vil finne en. Ja, men kære politimeister, vi tar ikke bor i av nekka som bare lydest en marsmannen. Hever til Mumi, mamma. Jeg vil ikke se. Det var bare stinke som hever med til rukke. Det var godt han ikke fant det. Er alt med vi og noen? Skylder du ikke at han atter har handtaket det og sett at du er jekle? Jeg har hatt en fytter. Nei, stekka! Vi må helt gjøre politimeisteren vanlig en atter. Ja, jeg skal røyne. Og minst la trusta at han ratta knøtten. Jeg halte hetta var han, men jeg vet ikke. Så, nu lyser han ikke langer. Vil du kanskje slippe vi noen? Nei. Kom, så fer vi til hus. Mumi mamma, nu renner lille marsmauer ikke hølen av politimesteren langer. Og politimesteren er ikke så fratt som lagt mest til at han ikke lyser på jævla til langer. Mumi mamma? Mumi mamma, hva er du? Her er vinneren. Hva er du? Hva krek var du det?
det her? Ja, hva hent vid der? Ja, det måtte være det tålig atter. Jeg fisk gjør det med og kjennelig og så gjør det til Lutland som en mus. Nei, nå finner jeg ikke fyrre klær. Kanst du gjøre så vel at jeg kan være lommatorklær ur taskene? Utrolig som du blir en løytel. Men du er nok så fint. Jeg vil ikke hotla være så løs enn at du. Nei, nå tvattla du til alt og tvørlet og vant ham ikke være så løytel. Kanst du ikke trusta knøtten? Mummi, mamma? Ja, vinneren. Tål her. Ha? Hei, stekka! Kom at du er tålen, stinky! Kjavår! Mummi, pappa. Vær ikke bensin, jeg skal få det atter. Her kommer Stinky. Straffar hunden! Mummi, takk Stinky! Han har jo stålet tålet! Ja, pappa. Hei, Snotte! Stekka tjoen nån! Nå, Stinky! Lätt och mer släppa fram, vi ska inte göra en gott minst något. Godsmund, Du kan spara 5. 5. Next to, kom vi till någon. Hup! Oi, hva hendte vi tålen om? Hva det? Det datt og du sammen vi Stinky, mamma, pappa. Hellan færre, hvordan vil det så vi Mummi, mamma? Hva ber jeg mamma, mamma? Her var vi ikke tålet, vi er jo ikke stør atter. Hvordan mener du? Ikke gjerst vi. Kanskje venjes det vi å være så løytel. Vi er ikke bensin, mamma. Vi skulle ansa vel etter der. Fast det løytel. Kan jeg saktans ansa etter meg sjølvar og tikk om vi. Men jeg må vi kan ikke kjenne meg sin til løkna. Mamma og pappa, kom etter meg! Oj, sen är storor. Snåmiddag som jag nu med. Så lever jag som jag det går. Mamma og pappa ber om en takk at jeg kan hjertelige. Sjabbliskodi. Det är jag inte ytterligt, ja. Ja, det tror jeg det fleste er utan løyve. Vine mine, kan du ikke be mamma du og pappa du ikke og Mummi mamma sine rødt og støtt atter? Ja, sjølvante. Snammer den mamma. Snurlu! Vi må nå ned snart. Hæ? En pojka som det er tung, Mummi mamma. Nei, stekka. Tina var gjør sånn alt og større. Jeg kan kjønne kone som er større enn i sjølvor. Kunne ikke regne atter. Hun skal være alle like større som jeg.
vad säger det nu? Så lars hade tid inte huxat det att Marsbygg var så ut, ha?